Misjonens lokale nyheter. Vi begynner faktisk hos en gammel kjenning, legendariske Salangen Nyheter denne gang. Og de har bedrevet en dramatisk jakt på spesiell teppegave. Henger fortsatt like fint i kirka. Dette håndknyttede teppet ble gitt i gave til Salangen kirke fra Margot og Henrik Hagtun i 1983. Den dag i dag henger det like fint i kirka. Etter å ha hørt en historie om et vegg-til-vegg-teppe som ble laget og gitt i gave til kirken, ikke vegg-til-vegg-teppe, veggteppe, som ble laget og gitt i gave til kirken, startet søket om å finne ut mer om denne historien. Teppet skulle være svært fantastisk og et kristent tema. De som har utarbeidet dette teppet har gått bort, kun en tipser forteller til nettavisen. Spisesal. Nettavisen hadde rotet kirken for å undersøke saken nærmere. Etter en liten prat med kirkegårdsarbeideren tok vi fatt på jakten på bildet. Først var vi oppe i kirken og letet, for så å fortsette jakten nede. Jeg tror jeg vet nå, sa Nils Arne Sjøseth med et smil og sprang ned trappa. Og vi fant bildet. På baksiden av bildet står det 1. november 1983. Teppet er knyttet av Margot og Henrik Hagtun, som har skrevet på baksiden. Og hvis de som ønsker å se dette teppet, kan gå inn på våre Facebook-sider, Misjonen på P4, og se dette nydelige teppet. Det er et fantastisk teppe, er det ikke det? Det er et fantastisk teppe. Jeg er litt usikker på hvor vi skal, men det har noe med Vinstra å gjøre, så da vet vi i hvert fall hvilken region av landet dette befinner seg i. Gudbrandsdalen, med andre ord. Det er vel 9 mil nord for Lillehammer, dette. Kan vi melde om. Vinstra-jenter ble solbrent. At solbrenthet ikke er noe godt, har vinstraværingene Heidi Holmestad og Åse Vangen fått erfare. Flere dager på rad har de slanget seg i solsteiken på gål og vatten. Resultat? Rød og sår hud over det hele, men likevel mest på armene. Hey. Så da vet vi det. Det vet vi det. Vi drar en tur til Verdalen og verdalingen.no, som kan komme med følgende nesten kjendisnyhet. Utenriks, Børge Brende har slekt i Verdalen. Ministeren har faktisk røtter fra Landfall. Stammer fra Berit Martha Landfall. For vi går langt tilbake i slektstreet til Børge Brende, finner man ut at man har røtter fra dalstrøkene i Verdal og bygdas eldste gård, Landfall. Tippoldemora hans kom fra Landfall, og hun het Berit Martha, forteller Arne Landfall, hvis oldemor var søster til Berit Martha. Berit Martha Pedersdatter Sim, med pikenavnet Landfall, ble født i 1848 og døde i 1930, etter det verdalingen erfarer. Siden den gang har Landfall-slekta, mildt sagt, vokst seg stor. 3 femmenninger i bygda! Selv om tippoldemor for lengst har gått bort, er det fortsatt slektinger igjen i bygda, nemlig barnebarna til Arne Landfall, nemlig Fredrik og Hilde Nymoen og Susanne Bengtsson Landfall. Jeg er tremenning til bestemora til Brende, og barnebarna mine er femmenningene hans, sier Arne Landfall. Landfall-slekta har blitt så stor nå at det er nesten umulig å holde styr på slikt lenger. Legger, men dette er helt sikkert, ja, legger han til. Hæ? Velskrevet siste setning. Helt der, altså. Nydelig. Det er jo godt å vite at det er noen femmenninger til Børge Brende der. Ja. Vi skal til Fittjar-posten, og da kan du få lov å le litt grann, bare akkurat. Altid gøy å gå til Fittjar. Ja. Svart under føtene. Det her må man følge med, for ja, det er vanskelig å skjønne hva det dreier seg om. Jeg følger med. Det er alltid kjekt når det kommer ny asfalt og en augnar eit fortau som snart er klart til bruk. Det er akkurat det som er situasjonen i sentrum. Torsdag førmiddag var maskinene med asfalt på plass, klare til å legge fast dekke på det nye fortauet som går fra Rema 1000 og innover mot sentrum. Nå kan vi bare slå fast at det ikke er lenge til Fittjarbuar og andre interesserte kan spankulere lystileg på dette siste tilskåtet på offentlig infrastruktur. Nesten litt poetisk der. Vi avslutter med en liten tass fra et sted jeg ikke vet hvor det er, da det ikke står. Lite innlegg med overskriften «Ikke så lett». Det er et leserinnlegg, dette. Ser at Sandra Kristin Fossmo sier at flere burde gå ut med sakene sine i media. Jeg har skrevet flere ganger, men får det ikke på trykk. Det som er mitt tema denne gangen, er at betjeningen på kaféer stadig skal foreslå hva jeg skal spise, uten at jeg har spurt. Det vil jeg gjerne bestemme selv, takk!
syns generelt at folk for snare med å uttrykke kritikk. Til og med stjernetegnet jeg født i ble kritisert for. Da grensen nådd! Med videre hilsen oppgitt. Det jeg enig, grensen nådd. Hun satt med en ryddig røys inni den glassdomen der i hvert fall. Det skal være sikkert. Det var de lokale nyhetene.